General, kollegaer både i salen og på nett. Hjertelig velkommen til militærstrategisk og sikkerhetspolitisk seminar på Stabsskolen. Vi har nettopp fått en ny langtidsplan, som for øvrig fikk en historisk ompuss. En plan som gir en treffende beskrivelse av en forverret sikkerhetssituasjon i vårt nærområde. Hvor et mer fremoverlent Russland har ført til en situasjon hvor den klassiske norske balansegangen muligens blir noe mer krevende. En balansegang som har lang tradisjon med å balansere på en varierende grad av stram line av beroligende og avskrekkende handlinger og ord. Russland har vist at de ikke tar særlig hensyn til en internasjonal verdensorden og dens regler og normer. De er mer styrt av sine interesser, som for øvrig er drivende for mange nasjoner. En interesse som for øyeblikket ser kun ut til å være begrenset av hvilken vektklasse de selv definerer seg inn i. For meg ser det ut som de har arbeidet seg oppover i vektklasse igjen de siste årene. Og Russland har igjen et ønske om å bli nevnt i samme åndedrag som tungvekterne USA og Kina. Norge nådde NATOs 2%-mål av BNP her i oktober. Dette skjedde først og fremst på grunn av den negative bruttonasjonalproduktutviklingen som følge av pandemien. Så 2% av noe som er mindre blir ikke mer penger til forsvaret. Videre er store summer tatt inn i budsjettet, slik som 2,5 milliard for nye redningshelikopter, som er betalt av justis og beredskap, samt 50 millioner til forsvarsmusikken, som er dekket av Kulturdepartementet. Så kreativ budsjettering kan bidra til at de når et mål på papiret, men gir neppe mer forsvarsevne. Samtidig ser vi at langtidsplanen skisserer en økning på over 16 milliarder fram mot 2028, målt i 2020-kroner. Men det er jo et helt annet storting som skal bevilge dette, så det kommer med stor usikkerhet. Vår nabo Sverige har også gitt gass, økt budsjettet med opp mot 40%, men de mangler også finansiering. I tillegg så innførte de verneplikten igjen i 2019. Så det danner seg et bilde både i Norge og Sverige om en økende politisk vilje til å prioritere forsvaret, og det selv i en utfordrende pandemi. Et av spørsmålene som ble stilt i invitasjonen til dette seminaret var: hvordan møter forsvaret den nye sikkerhetspolitiske situasjonen? Så før en svarer på det, er det kanskje lurt å spørre seg: er det en ny situasjon, eller er det en retur til en verden vi kjente før 1991? Den er ny, absolutt, hvis du ser i lys av en teknologisk fremgang, kanskje særlig knyttet til langtrekkende våpensystem, men kanskje ikke så ny rent sikkerhetspolitisk. Dette og flere andre spørsmål blir vi sikkert mye klokere på i løpet av dagen, når vi får våre kompetente foredragsholdere på banen. General Fransen, sjef FOS, og våre utmerkede forskere i Janne Matlari, Tormod Heier og Pål Sigurd Hilde. Vi skulle i tillegg hatt med oss sjef for forsvarsstaben, general Odlo, men grunnet covid-restriksjoner så er ikke det mulig i dag. Og med det så ønsker jeg alle hjertelig velkommen til et interessant og forhåpentligvis fruktbart seminar. Takk. Tusen takk, Arvid. General, kjære alle sammen. Først og fremst, la meg også få lov til å ønske velkommen til Stabsskolens årlige militærstrategiseminar. I år så har covid-19-situasjonen tvunget oss til å være eksperimentell og innovativ med formatet, så seminaret i år, det er på norsk. Det har kun norske deltakere, faktisk kun in-house-deltakere, som det har vist seg. Og det strømmes i sin helhet på nettet. Så viruset tvinger oss til å prøve nye ting, og det er ikke nødvendigvis noen ulempe. La meg også si takk til alle dere som følger med på dette her direkte fra valgvaken rundt omkring i hele landet. Det presidentvalget som gikk av stabelen hos Norges viktigste alliert i går, det er selvsagt av stor betydning for verden, for Europa og ikke minst for Norge. Vi er selvfølgelig alle veldig spente på hva resultatet blir. Men
Likevel så skal vi ikke overvurdere betydningen av valget for norsk forsvars- og sikkerhetspolitikk. Uansett hva utfallet måtte bli, så vil Norge måtte ta et større ansvar for vår egen sikkerhet i våre nærområder framover. Den sikkerhetspolitiske situasjonen i vår del av verden er dessverre blitt kraftig forverret de siste årene, og det stiller nye og større krav til forsvaret. Dette er utgangspunktet for det bokprosjektet ved Stabsskolen som dette seminaret på sett og vis springer ut av, som er kalt Militærstrategi og operasjoner på norsk. Forfatterne vil der utforske en rekke problemstillinger som er aktuelle gitt den mer krevende militærstrategiske utviklingen som i dag påvirker norsk sikkerhet. Seminaret er også et produkt av et nylig avsluttet bokprosjekt ved Stabsskolen kalt Military Strategy in the 21st Century – The Challenge for NATO, hvor vi så på de militærstrategiske utfordringene og svarene på europeisk nivå. For å få større kunnskap om hvilken utfordringer vi står overfor og hvilken strategier forsvaret kan og bør velge, så har vi valgt å gjøre årets seminar til et møte mellom militære praktikere og planleggere og akademisk spisskompetanse. For å åpne dagens seminar så har vi først fått en videohilsen fra Rear Admiral Andrew Batten, som er Deputy Commander ved Joint Forces Command Norfolk. Han skulle opprinnelig vært med oss her i dag, men på grunn av covid-19-situasjonen så er det dessverre ikke mulig. Men Rear Admiral Batten, han vil gi oss en innføring i tenkningen ved NATOs nyeste fellesoperative hovedkvarter, som blant annet har hovedansvaret for å sikre forsyningslinjene over Atlanterhavet. Deretter så skulle vi hatt gleden av å oppleve to norske generalmajorer som har stor innsikt i både utfordringer og svarene på dagens situasjon, respektivt Yngve Odlo og Henning André Fransen. Som nevnt så kommer da ikke Odlo i dag. Men Odlo, han er sjef for operasjonsavdelingen i Forsvarsstaben og ble også nylig utnevnt i statsråd til generalløytnant og ny sjef for Forsvarets operative hovedkvarter. Men han er da forhindret for å komme på grunn av covid-19-situasjonen. Henning, han har vært sjef ved Forsvarshøyskole i omtrent et år, og han kommer fra stillingen som nestleder i avdeling for sikkerhetspolitikk og operasjoner i Forsvarsdepartementet. Og han har også doktorgrad i War Studies fra King's College London. Så han har på mange måter både den praktiske militære innsikten og den akademiske spisskompetansen som vi verdsetter veldig høyt her ved høyskolen. Så vi er så heldige at vi får han enda litt mer. Han får en litt utvidet tid på sin keynote, og så får det da anledning til å stille spørsmål og få diskutere med general Fransen. Så det er vi veldig glad for at vi får den muligheten. Deretter så tar vi en litt utvidet kaffepause på 15 minutter. Og så går vi videre til fra de militære praktikerne og planleggerne og over til den akademiske spisskompetansen som vi har her med høyskolen. La meg først si at både de i salen og dere som sitter der hjemme foran PC-skjermene har muligheten til å stille spørsmål til generalmajor Fransen og til de påfølgende panelet som kommer etterpå via slido.com på mobilen eller på PC-ene deres der dere sitter hjemme. Dere vil kunne se på programmet nederst i høyre hjørne, så vil dere se en eventkode. Den må dere da skrive inn på slido.com, og der vil dere da ha muligheten til å kunne skrive inn deres spørsmål, som jeg kan da stille til generalen og stille til de øvrige paneldeltakerne her. Og dere vil også ha mulighet til å kunne stemme opp og fram spørsmål som det andre har skrevet, som dere ønsker at skal bli stilt. Så det vil jeg absolutt oppfordre dere til å benytte dere av den muligheten. Etter kaffepausen så skifter vi som sagt over til den akademiske spisskompetansen ved Forsvarets høyskole. Og der har vi utfordret tre av våre mest profilerte forskere som arbeider i skjæringspunktet mellom sikkerhetspolitikk, militærstrategi og fellesoperasjoner til å presentere og diskutere rundt norsk militærstrategi. Først ut er som nevnt professor Janne Haaland Matlari fra Universitetet i Oslo, som er professor 2 ved Stabsskolen. Deretter oberstløytnant og professor Tormund Heier ved Stabsskolen. Og til sist førsteamanuensis Pål Sigurd Hilde ved Institutt for forsvarsstudier. Janne, Tormod og Pål skal hver holde en kort 7 minutters presentasjon rundt et tema, og her har vi bedt Janne om å fokusere på behovet for avskrekking i norsk militærstrategi. Tormod om å redegjøre for hvorfor og hvordan han mener at beroligelse får en større plass i norsk forsvarspolitikk. Og Pål har vi bedt om å redegjøre for hvorfor vi ikke må glemme av internasjonale operasjoner når vi diskuterer norsk militærstrategi.
Og etter disse presentasjonene igjen, så blir det da igjen mulighet til diskusjon og debatt med spørsmål fra publikum og fra dere der hjemme i salen, igjen via slido.com, hvor dere da skriver inn eventkoden og stiller dere spørsmål og stemmer fram de spørsmålene dere ønsker skal bli stilt. Vi vil ha omtrent 40 minutter til diskusjon og spørsmål. Så da har forhåpentligvis alle fått en klarere forestilling om hva som skal skje i løpet av de neste to timene. Så da tror jeg vi tar turen over Atlanterhavet til NATOs nyeste fellesoperative hovedkvarter for å få et bilde av hvordan man der tenker rundt de utfordringene NATO står overfor i Nord-Atlanteren og i nordområdene. Ladies and gentlemen, good morning. I'm Rear Admiral Andrew Betton from the Royal Navy, and it's a great pleasure to be able to address you today with this pre-recorded speech, although I would much rather have been with you in person. I understand that we have students from the Norwegian Defence Command and Staff College, Institute for Defence Studies, Naval Academy, and the Army and Air College. So with such a diverse group of military minds from across Norway, I'm confident that this will be a stimulating and rewarding conference. By way of a short introduction, I'm a surface warfare officer turned aviator, having spent my early career as a bridge watchkeeper and Lynx helicopter observer. I commanded the Type 23 frigate HMS Westminster and the helicopter carrier HMS Ocean before becoming the carrier strike group commander for HMS Queen Elizabeth during her initial workup and maiden deployment to the US in 2018. At an earlier stage, I also served as Commander Sea Training at FOST for 2 years. But most recently, I was the British Naval Attaché in Washington, D.C. And now I'm in Norfolk, Virginia, where I'm the deputy commander of an agile new startup headquarters known as Allied Joint Force Command Norfolk. We're the third Joint Force Command within the NATO command structure, alongside JFC Brunsum in the Netherlands and JFC Naples in Italy. I hope that you might agree that a web-based keynote address is the natural response to the extraordinary challenges which the current pandemic has brought upon us all. And it has certainly exposed the criticality of the strategic lines of communication which bind the nations of our alliance together. COVID-19 has served to accelerate our understanding of the complexity of transatlantic bridge and heighten our appreciation of its vulnerabilities. The virus has exposed the speed with which the security and communication environment can change, and the vital importance of the networks that enable our society to prosper, and of course, the mission to protect it. JFC Norfolk was established in 2019 with exactly this complex dynamic in mind, with a geographic military focus across the North Atlantic and the High North. I joined the command in the summer of 2019 and have been heavily engaged in the development of this nascent idea to where we are today, a bustling, operationally focused staff of multinational military professionals driven to deliver effective deterrence and, if necessary, robust defence on behalf of the Alliance. A little over a year ago, we started out with a small Tiger team of just 5 US Navy reservists and had already grown to 88 personnel from 16 allied nations, including 8 colleagues from across the Norwegian Armed Forces. We've been working through every step of the startup process, from putting a roof over our heads, configuring an IT infrastructure, to thinking through the real meat of what it is we're tasked to do, the theory of how we'll fight, and now our concept of operations and all that is required in between. Today, we're focused on providing the Alliance's linkage between Europe and North America, completing the 360-degree picture for SACEUR's situational understanding of his enormous area of responsibility. It's important to understand that JFC Norfolk is different by design from the other two NATO JFCs. We're much smaller. They hover around 800 personnel and will be fully manned with around 130 peacetime establishment posts and space for 15 incoming liaison officers. With a dual-hatted US commander who is also in charge of US Second Fleet. We're developing a strong integrated relationship between the staffs. We share the same building, have 30 dual-hatted staff members,
and where appropriate, integrate battle rhythm events to drive efficiency and agility. The goal is to develop a seamless HQ, which can plan and respond across the spectrum from national, multinational to allied activity, whether in peacetime or in the event of an escalating crisis. We're seeking to build similar relationships well beyond Second Fleet, which become the real bread and butter of this command, as we coordinate with allies and partners across our geographic area of responsibility to bring collective benefit. Therefore, my key message today is to explain the developing role of JFC Norfolk and give you more context for your studies. And what does this mean from a Norwegian perspective? JFC Norfolk's mission is to synchronize effects, plan and prepare in all domains, and shape the battle space in peacetime. So synchronizing effects, that is to be able to develop a high readiness state and an acute situational understanding in order to deliver desired effects by both national and allied forces, acting as the bridge between numerous organizations and capabilities. JFC Norfolk was, by design, created to do this. To achieve this goal, we'll need a constantly improving and evolving level of knowledge towards understanding the battle space, the geography, and the capabilities of our potential adversaries, and of course, our allied nations. Norway, as a geographically strategic nation in this region, has long been a key contributor to, and I offer a net receiver of, allied efforts. Norwegian plans are already closely harmonised with both US and NATO plans. However, with the creation of this new JFC, Norway has a pivotal opportunity as a substantial contributor to enhance allied understanding, preparedness and planning in deterring aggression in the high north and ultimately defending allied nations, noting that Norway is absolutely on the front line from our perspective. The Arctic and the high north, an area that is receiving much deserved and arguably overdue attention from NATO, as well as from the US, Russia and China. This is very much a blue or historically white area of the globe, but although our geography is mostly water and we have many naval personnel on the staff, it is not, as this audience will surely recognise, exclusively maritime in nature. We must plan for all aspects with joint operations in mind. As a naval officer, it often seems from where I've been sitting that plans and execution of exercises are excessively land heavy. Large-scale exercises often focus on a post-landing scenario, mitigated with a serialized maritime program to offer training, but largely remaining separate, failing to rehearse the delivery of coherent all-domain effects. As my new team takes responsibility for contingency plans in support of NATO's military objectives, we know we must focus on the enormous and joint effort required to secure an acceptable level of sea control and sea denial before a successful land campaign can be assured. A prerequisite for claiming sea control is control in all domains. Traditionally, we know it as subsurface, surface, and air. However, today, all domain planning must consider the complexity of cyber, space, and hybrid operations. There are varying levels of readiness across the alliance in these new domains. So to shorten the curve, we are drawing on relevant national lessons learned and the key nodes of existing expertise. The diverse perspectives of allied and partner nations is invaluable, providing immeasurable insight and expertise. This point is reinforced by the scale of Scandinavian representation within the command as we look towards the Arctic and the GI-UK gap. These team players bring invaluable knowledge from their own military experiences across every domain, and they help bridge gaps in our collective understanding while strengthening the relationships that are central to mission accomplishment. So when does this begin? It begins right now in what NATO terms BACO, Baseline Activities and Current Operations. The Atlantic is vast, but where the threat is originating from is pretty clear. So in addition to the valuable regional expertise that Norwegian personnel can bring to the alliance, the day-to-day delivery of deterrence towards potential aggressors conducted on a national basis provides a cornerstone upon which NATO can build. When coordinated with the activities of other allies and partners into a synchronized effort, the result truly has the potential to be much greater
than the sum of the parts. I propose that such a coherent, combined, all-domain approach is essential if we are to successfully meet the contemporary security threats which face us. As a frontline ally in this complex dynamic, Norway's role in shaping the battle space in all domains with and on behalf of the alliance is fundamental. As an example of getting ahead of the problem within BACO, JFC Norfolk, as any other operational level headquarters, is heavily dependent upon timely and effective communications with its fielded forces. Norway understands the specific problems and solutions for addressing this issue in the Arctic, perhaps better than any other NATO ally. So JFC Norfolk seeks to work in tandem with such regional expertise rather than independently relearning hard lessons. JFC Norfolk is tasked with building situational understanding, so we will need a reliable operational picture. There are limitations to NATO's surveillance coverage, especially in higher latitudes, where paucity of satellite coverage and the vagaries of icing and heavy weather regularly exacerbate the tyranny of scale. Overcoming such challenges relies on relationships with national forces, drawing on regional capabilities and expertise. Norwegian and Canadian initiatives are leading the way, but Russia is also extremely active with programs such as the Arctica satellite system. These are just a couple of the many problems that we must address ahead of any future crisis. When the time comes, we will have to fight with what we have, and we will surely struggle if we have not forged and rehearsed the necessary linkages now. Okay, so putting it all together, in JFC Norfolk, we have a core coordinating role on behalf of the Alliance across the Atlantic, through the GRUK gap and into the Arctic. The headquarters is moving rapidly towards full operational capability, drawing on the experiences and expertise of our allies and partners. The Norwegian Joint Headquarters design of a lean operational command with a plan for phase zero, a joint coordination order with supporting FRAGOs, is an attractive model, and we will continue to collaborate closely with your colleagues in Bodø as we flesh out our internal battle rhythm and processes. With that, I wish I had the opportunity to conduct a bit of Q&A, but I hope that my comments may have stirred some discussion amongst you. We have a shared goal in your area of the world, and I think it's fair to say that Norway has a critical role, not just in the stability of your corner of NATO, but the fundamental importance of sustaining the transatlantic strategic lines of communication from seabed to space for the future prosperity of Western society. I very much look forward to building upon our growing command network, most notably in Norway with your national joint headquarters in Bodø, where I suspect that many of you will be serving in the future. Thank you for your attention, and I very much hope that the rest of your conference schedule provides stimulating professional challenge and opportunities to enhance the strength, resilience, and relevance of our exceptional alliance. Da vil jeg takke Stabsskolen for å skape denne arenaen og denne anledningen til å diskutere et høyst betimelig tema, militær strategi og operasjoner på norsk. Ideelt sett så skulle det jo vært langt flere i salen, men vi begynner jo etter hvert å få god trening i å gjennomføre denne type arrangementer på denne måten. Noen få i salen og veldig mange spredt der ute. Og så regner jeg med at jeg nå konkurrerer om oppmerksomhet mellom meg og innspurten på opptellingen av valget i USA. Og akkurat den kampen håper jeg at jeg klarer å vinne i 20 minutter. Denne type arrangementer, seminarer, er jo viktig i seg selv, men jeg håper jo også at dette vil stimulere til fortsatt diskusjon, fortsatt tenkning, sånn at når vi møtes om ett år, så har det skjedd en utvikling. Når det gjelder denne formen for å gjennomføre seminarer, så er det jo også greit å minne om at forsvarssjefen er veldig tydelig på at den måten han leder forsvaret på i dag,
gjennom bruk av VTC, hvor vi alle sitter spredt og ikke er samlet. Det er jo også måten vi kommer til å operere på i krisekrig. Da vil styrkesjefer og DIF-sjefer sitte spredt, og vi vil kommunisere på denne måten. Så i det perspektivet så kan vi også se på dette som en god treningsmulighet. På slutten av 1990-tallet minnet den britiske generalløytnanten Rupert Smith om den viktige og distinkte forskjellen mellom hva man kan gjøre og hva man kan oppnå med militærmakt. Han sa dette kanskje i frustrasjon i kjølvannet av krisene på Balkan, først og fremst Bosnia, der han selv hadde en nøkkelrolle i den avgjørende fasen som ledet fram til Dayton-forhandlingene, som igjen banet vei for NATOs rolle out of area. Balkan, Afghanistan, Middelhavet, Irak og så videre. Hans ord hadde utvilsomt gyldighet for Bosnia, og var like gyldige for årene som fulgte. Og de er også gyldige i dag, i den konteksten vi befinner oss i. Forskjellen mellom hva man kan gjøre og hva man kan oppnå med militærmakt, er jo en omskrivning av Clausewitz' tese om strategi som «the use of the battle for the purpose of the war». Slaget skulle tjene en større hensikt, og krig er et politisk virkemiddel, en fortsettelse av politikken med andre midler. Og dette høres jo tilforlatelig og enkelt ut, men vi vet alle hvor krevende det er å omsette bruk av militærmakt til å nå politiske mål. I virkeligheten er dette svært krevende. Og gjennom de siste 20 år så er det jo vanskelig å kunne si at vi har oppnådd definitiv suksess. Med moderne teknologi er det nesten ikke grenser for hva som er mulig å gjøre, hvilke mål som er mulig å treffe, hvilke mål som er mulig å unngå, men å forutsi hvilken effekt det har på motstanderen som politisk aktør er krevende. Og vi blir stadig minnet om hvor krevende dette er. Derfor så er det viktig, mener jeg, at vi ikke bare ser på hvordan virkemidlene vi besitter kan realisere militære mål, men at vi ser på hvordan man realiserer de øverste målene i kjeden, nemlig de politiske mål og intensjoner og hensikter. For å ta et eksempel, moderne teknologi kan bidra til regimefjerning gjennom langtrekkende treffesikre missiler. Det har vi sett, men vi har også sett at de samme virkemidlene ikke er like relevante i å innsette nye regimer. Da kreves det noe mer, noe annet, og det grunnlag for å minne om at i en del konfliktsituasjoner så er militærmakt både uunnværlig, men også utilstrekkelig. Også i den konteksten som jeg sa i dag, konteksten av norske interesser og politiske målsettinger her hjemme og i våre nærområder, er det nødvendig å være bevisst hva vi kan gjøre og hva som skal oppnås. Vi er et lite land, liten befolkning, stor geografi, begrenset befolkningsgrunnlag, ressursgrunnlag og et forsvar som uansett om vi får noen ekstra penger vil være lite sammenlignet med andre aktører. Vi må derfor være smarte. Vi må være bevisste på hvordan et lite forsvar bør utvikles og brukes for å realisere en småstats målsettinger. Vi må ha en strategi tilpasset vår geografi, vårt ressursmessige grunnlag og våre fortrinn. Jeg er klar over at det her kanskje høres litt mer nasjonalromantisk ut enn jeg mener å være. Vi skal selvfølgelig kunne operere i en alliert kontekst. Allierte og alliansen er en viktig del av, og helt sentral del av norsk strategi, og vi skal fortsatt delta i
internasjonale operasjoner og bidra ute. Men jeg tror det er behov for at vi på Forsvarets høyskole og i Forsvaret generelt bruker noe mer oppmerksomhet på hjemlige utfordringer enn vi kanskje har gjort i perioden fra slutten av den kalde krigen og fram til 2010-2014. Vi skal slåss, operere sammen med allierte, men ikke nødvendigvis som allierte i ett og alt. Vi må være bevisste hva som er våre viktigste tilskudd til norsk sikkerhet, til ivaretakelse av norske interesser, både hjemme og ute. Hva er vårt viktigste tilskudd til alliansen? Og så er det viktig å lytte til budskapet fra Andrew Betten fra Norfolk. Han sier mye bra, og han kommuniserer jo en tydelig forventning til at vi, norske offiserer, norske forskere, skal ha spesiell innsikt i utviklingen og bruk av militærmakt i vårt område. Han sa noe sånt som at Norge har nå en avgjørende mulighet til å fremme forståelse, beredskap og planlegging for bruk av militærmakt i norske områder. Og det han sa også, at det er vår oppgave i fredstid å forme det han kalte for the battle space, altså operasjonsområdet, stridsfeltet, i fredstid, for å skape gunstige betingelser for ivaretakelse av alliansens mål. Dette er en forventning til at vi skal ha kompetanse, innsikt, synspunkter på hvordan militærmakt skal brukes, og hvordan tenkningen skal utvikles for å ivareta sikkerhet i vårt område. Og da må vi altså bruke tid på det. Og jeg mener jo at dette er ikke noe som bare angår FOH, eller de som jobber i FOH, eller våre attachéer. Dette er ting vi blir spurt om i ulike sammenhenger, og som det forventes at norske offiserer har et klart syn på. Det forventes at vi har kompetanse om havrett og dens implikasjoner, om Svalbardtraktaten, om forvaltningen av ressurser i vårt område. Det forventes at vi har innsikt i andre aktørers modus operandi i vårt område over tid. Og det forventes at vi har innsikt i hvordan selvpålagte begrensninger operasjonaliseres og skal utvikles videre. Dette krever altså kompetanse, og noe vi også må vektlegge i den forskningen og den utdanningen vi tilbyr på høyskolen. I et sikkerhetspolitisk landskap som har utviklet seg i alvorlig retning, som vi pleier å si, fra hvert fall fra 2014, preges av økende kompleksitet, bredere utfordringsbilde, skapt av nye strategier, nye måter å bruke makt på og av ny teknologi. Og det kan hevdes at avstanden mellom fred, krise, krig har blitt mindre og i hvert fall mer utydelig. Og dette er et krevende landskap. Vi må være bevisst at vi siden slutten av den kalde krigen, siden 1989, stort sett har kunnet velge selv, både strategisk og taktisk, når og hvordan vi engasjerer oss. Vi har kunnet ta stilling til deltakelse i internasjonale operasjoner. Vi har kunnet ta stilling til hva vi bidrar med. Og på taktisk nivå så har vi kunnet velge tid og sted for innsats, og vi har kunnet velge dager hvor rammebetingelsene og ressursene var tilgjengelige, sånn at vi kunne gjennomføre operasjoner under mest mulig optimale betingelser. Dette må vi være forberedt på, at ikke nødvendigvis lenger vil være situasjonen, og det har vi sett eksempler på allerede. Vi vil bli overrasket. Vi vil ikke ha god tid til planlegging og forberedelser. Det vil ikke si at planlegging som vi driver med i dag er unødvendig eller bortkastet. Det er jo paradoks
logikkens natur, at det vi planlegger for blir mindre sannsynlig, nettopp fordi vi planlegger for det. Det bidrar til å lukke handlingsrommet for andre aktører. Men vi må altså være forberedt på at noe skjer. Den dagen vi hadde planlagt langperm, avspasering, materiellet står på verksted, og hvor rammebetingelsene ikke er optimale. Og da er det vår jobb å planlegge for hva vi gjør i en sånn situasjon. Og der tror jeg vi kan gjøre enda mer. Et premiss for den utviklingen vi har sett er at det er rimelig å anta at få av de store aktørene ser seg tjent med en eskalering til krig. Derfor så er det vi kaller for hybride operasjoner, hybrid krigføring, som kanskje er litt misvisende, en foretrukket strategi. Altså en bevisst utnyttelse av handlingsrommet under terskelen av artikkel 5, og kanskje også før artikkel 5 inntreffer. Derfor så må vi ha særlig oppmerksomhet om dette, om denne gråsonen, og hvordan vi responderer og agerer i dette miljøet. Det at det ikke eskalerer til krig betyr ikke at det ikke kan oppstå alvorlige situasjoner. Situasjoner hvor vi blir utsatt for press, og hvor vi må ha tenkt igjennom hvordan vi skal respondere. Men det er rimelig å anta at, i hvert fall på kort sikt, at en større militær konfrontasjon ikke skjer helt plutselig. Fordi de fleste aktører vil forsøke nettopp å unngå dette. Og da må vi utdanne, trene og utvikle strategi, doktriner og konsepter for dette landskapet. Og kanskje bruke noe mer oppmerksomhet på det hybride. Vi må bygge videre på det som er gjort av planarbeid de siste 5-6 årene, og det er jo veldig positivt, og det har skjedd mye bra. Men som sagt, det at vi planlegger for noe, reduserer muligheten for at det faktisk sånn at vi må ta høyde for at vi vil bli overrasket. I det perspektivet så er det behov for en samlende stridsidé, en samlet idé om, som besvarer spørsmålet, hvordan skal vi forsvare Norge og norske interesser? Det bør kunne gjøres enkelt over 2 A4 sider med 1,5 linjeavstand og 12 punkters skrift. Det er etter mitt skjønn behov for et sånt konsept for hele spennet fra fred, krise, krig. I dette så ligger også behovet for å tenke gjennom og utvikle responsstrategier, altså strategier for hvordan vi responderer på hendelser som kan oppstå. Og her er det viktig at vi er kreative, for det har vi sett at andre aktører er. Det betyr ikke at vi skal respondere på alt, men hvordan vi agerer bør være et resultat av kalkulerte beslutninger som er gjennomtenkte, og så må vi ta høyde for at ting kan skje så raskt, og det har vi også sett eksempler på, at vi må ha en meny av handlemåter klar, som er drøftet på hvert fall generisk vis. Rammene for utvikling av strategi og doktriner er naturligvis norsk sikkerhets- og forsvarspolitikk, med de 2 stolpene avskrekking og beroligelse. Nasjonal forsvarsevne, allierte og NATO er hovedstolper i det første, selvdefinerte og selvpålagte begrensninger i det andre. Vi som militære skal operasjonalisere dette. Og kanskje er det behov for å tydeliggjøre begge sporene, altså både avskrekking og beroligelse ytterligere i fortsettelsen. I det hele tatt så er det vår jobb å operasjonalisere norsk sikkerhets- og forsvarspolitikk. Og veien fra det å lese om strategisk og militær tenkning, militærhistorie og internasjonal politikk kan synes lang til å få omsatt dette i konsepter, doktriner og planprosesser.
men det er faktisk jobben vår. Og det vet jeg også at Yngve Oddlo, som da ikke kunne komme hit i dag, er opptatt av at offiserer tar med seg den kompetansen om de store spørsmålene, og samtidig evner å omsette dette i tenkning, som da blir bondplanken i strategi, doktriner, konsepter og planverk. Som sagt, og for å oppsummere, det forventes fra våre allierte og samarbeidspartnere, det forventes fra NATO, at vi har kunnskap om, innsikt i, bruk av militære virkemidler i vårt område, i fred, krise og krig. Det forventes at vi har synspunkter på hvordan dette bør utvikles videre, og det vil vi bli spurt om i ulike sammenhenger. Rammene for dette er, som jeg sa, avskrekking og beroligelse, nasjonal forsvarsevne, allierte og alliansen. Vi må unngå bilateralisering av viktige sentrale sikkerhetsspørsmål, men vi må også formidle viktigheten av beroligelsessporet. Alt dette krever tenkning, det krever forskning, det krever utdanning, og for en høyskole hvor styret har vedtatt at vår visjon skal være forskning og utdanning for fremtidens forsvar, så passer jo dette som hånd i hanske. Vi skal utdanne personell, offiserer, befal, som skal kunne de gjeldende konsepter og doktriner, men kanskje enda viktigere er at vi skal gi grunnlag for at vi skal utvikle de neste. Og hvis vi ikke får til det siste, så har vi etter mitt skjønn feilet. Det er behov for en enkel, samlende stridsidé som besvarer spørsmålet hvordan vi forsvarer Norge. Vi må ha fokus på ambisjonsnivå, hva som skal oppnås i tid og rom, og holde det opp imot risiko for oss som en småstat. Jeg mener et sånt konsept er viktig fordi det blant annet danner basis for strategisk kommunikasjon, og det vil gi oss den nødvendige selvtillit som vi trenger dersom vi faktisk skal lykkes som et forsvar som primært skal virke krigsavvergende. Det er behov for å fokusere særskilt på det hybride landskapet, fokusere på hvordan vi skal respondere. Ikke at vi skal respondere militært på alt, men vi må ha et beslutningsgrunnlag som gjør dette til faktisk bevisste beslutninger. Vi må ta høyde for det uforutsette og akseptere at vi vil bli overrasket. Jeg mener vi må vektlegge innenfor rammen av det hybride i økende grad beskyttelse av våre nettverk, vår infrastruktur. Og kanskje blir den fremtidige diskusjonen om det balanserte forsvar, nettopp balansen mellom en operativ struktur og vår evne til å beskytte den infrastrukturen som den operative strukturen er helt avhengig av. Vi må ta som utgangspunkt at vi som en småstat har begrensede ressurser og fokusere på hvordan vi skal bruke det vi har. Det er tross alt det som er jobben vår, og det er det som treffer oss i det korte perspektivet. Ja, vi må også tenke på utvikling og hva vi trenger i fremtiden, men først og fremst så må vi ha en plan for å bruke det vi har, og ikke det vi kanskje skal få om 5 til 10 år. Jeg tror jeg stopper der. Takk for oppmerksomheten, og så kan jeg ta kommentarer og spørsmål hvis det er ønskelig, Saksi. Det er du som styrer showet her. Takk for oppmerksomheten. Tusen takk, Henning. Det var veldig spennende. Og her ved Forsvarets høgskole så etterstreber vi å kombinere erfaringsbasert militær kompetanse og tung akademisk kompetanse. Og som alle kunne merke, så general Henning Fransen, han personifiserer jo begge disse to verdener med sin militære bakgrunn og med sin akademiske kompetanse, og det skinte veldig gjennom i det vi fikk høre her. Veldig spennende.
Jeg vil bare igjen nevne at det er mulig å stille spørsmål til generalen via Slido. Jeg har fått inn noen spørsmål. Jeg skal gi dere litt mer tid til å stille flere spørsmål. Vi skyver litt ut i kaffepausen, så vi rekker å ta noen spørsmål med generalen her. Men før jeg går videre til spørsmålet jeg får inn, så vil jeg gjerne at du skal kanskje utbrodere litt på... du nevnte at den videoen vi så fra JFC Northwork, så blir det jo da etterspurt norsk input, faktisk, fra dette enormt viktige fellesoperative allierte hovedkvarteret. Og de etterspør hva Norge tenker, og egentlig etterspør at Norge skal være med å påvirke hvordan alliansen skal tenke og agere og planlegge og forberede seg i våre nordområder. Og hvis vi kan be dem å gå i litt større detaljer, hva er Norges viktigste bidrag inn i alliansens tenkning rundt disse spørsmålene i nordområdene? Hva er det når våre studenter her ved Forsvarshøyskolen, når de går ut i fellesoperative stabene, hva tar de med seg? Hvordan skal de påvirke alliert tenkning på disse områdene? Jeg tror for det første så er et viktig bidrag fra Norge er jo den innsikten vi får gjennom E-tjenestens virksomhet, som vi ikke kan snakke så mye om her. Men det er klart at i den perioden hvor mange av våre allierte tonet ned fokus på nordområdene og Russland, så beholdt vi det fokuset og har en solid stilling fordi vi anses for å ha god innsikt i russisk atferd. Så det er et bidrag, og det gjør jo også at kanskje flere bør gis tilgang å lese de vurderingene og rapportene fra E. Det krever jo at vi på denne skolen også har infrastruktur for å gjøre det, og det har jeg et mål om at vi skal få til. Det andre tror jeg jo er kanskje særlig dette med de selvpålagte begrensningene, beroligelsessporet, og hva det har å si for hvordan norske styrker skal operere nasjonalt, og også sammen med allierte. Og der er nok min erfaring, og jeg tror også flere andre, så at allierte er ganske lydhøre for norske synspunkter. Det er ikke det at vi nødvendigvis dikterer premissene i ett og alt, men det er interesse for disse perspektivene. Og så er det jo klart at Svalbardtraktaten, som jeg nevnte, det forutsettes jo at vi kan innholdet i den, og hva den betyr på det sikkerhets- og forsvarspolitiske området. Og det er en sånn type kunnskap som jeg mener bør være litt basiskunnskap for norske offiserer. Tusen takk. Da har vi fått inn flere spørsmål, og flere spørsmålene som folk lurer på her, det går litt på denne bestillingen som du nevner om en enklere samlende stridsidé. En slags konsept for hva Forsvaret skal gjøre, hvordan Forsvaret skal fungere, i kanskje særlig i krise og krig. I den langtidsplanen som nettopp ble lagt fram, så vet vi jo at i den så var det jo en ambisjon om å utvikle et slikt forsvarskonsept. Man brukte begrepet forsvarskonsept også. I planen så sier de for så vidt at de leverer et forsvarskonsept. Man kan kanskje tolke fra din bestilling her og fra mange andre at det konseptet kanskje ikke helt går i så stor grad av detaljer som vi gjerne skulle sett da. Så hva skal til for at vi skal få et sånt klart samlende stridsidé, som du sier da? Hvordan kan man gå fram for å lage dette slik at våre offiserer har den klare forståelsen av hvordan Forsvaret skal operere i krise og krig? Det som ble levert til langtidsplanen oppfatter jeg var et viktig bidrag, men jeg oppfatter at det er mer et forsvarspolitisk, strategisk konsept som setter ned de gjerdestolpene som jeg nevnte, og det i seg selv er viktig. Men jeg tenker nok litt mer på det mer militærstrategiske og operative, hvor vi er nødt til å tenke felles, helhet, og på hvordan vi bruker virkemidlene i fred, krise og krig, med særlig fokus på, kan du si, et strategisk ambisjonsnivå. Altså, hva skal vi oppnå? Hva er det norske styrker skal oppnå? Kanskje i en situasjon i en tidlig fase hvor premissene for alliert deltakelse ikke er på plass, hvor de styrkene ikke er på plass. Hvordan skal vi påvirke allierte til faktisk å komme hit tidsnok? Og hvordan skal vi bruke dette lille forsvaret? Fordi det er klart, som Klausewitz også sa på 1700-tallet, i en tid hvor man stort sett utkjempet begrensede kriger, så var selv den allmektige enehersker
måtte tenke gjennom hvilken risiko han tok, for han kunne ikke miste hele hæren i et avgjørende slag. Og det er et 1700-tals perspektiv som jeg mener også har relevans i dag. Altså, vi vil neppe vinne en konfrontasjon med andre stormakter, men vi kan fokusere på å ikke tape. Og der synes jeg også boken om Ruge, som Tom Kristiansen kom med i vinter, er en viktig inspirasjonskilde. Nederlaget er en mental tilstand. Vi må vise at vi ikke har tapt, om vi ikke er i stand til å vinne på kort sikt initiert. Tusen takk. Ja, jeg tror at vi rett og slett, for å holde oss til programmet, så tror jeg rett og slett vi tar kaffepause fram til klokken 11, og så starter vi opp igjen med nettet da. Jeg vil igjen si tusen takk for at du kom hit, og sågar viste oss hvordan Forsvaret skal operere i krise og krig, slik som vi nå gjør via VTC her. Det var jo en veldig spennende analogi. Tusen takk, og da tar vi 10 minutters kaffepause fram til klokken 11. Takk skal du ha.
Good. Ja. Velkommen tilbake etter kaffepausen og den veldig, veldig spennende presentasjonen og diskusjonen med generalmajor Henning Fransen. Nå skal vi gå videre til den akademiske spisskompetansen her ved Forsvars høgskole, og da tenkte jeg bare først jeg skulle gjenta oppfordringen om å gå til slido.com og skrive inn eventkoden der. Der får dere mulighet til å stille spørsmål til panelistene, og dere får også muligheten til å stemme fram spørsmål som dere gjerne vil at jeg skal videreformidle her. Nå går vi videre til tre av våre profilerte akademikere ved Forsvars høgskole, Jan Håland Matlari, Tormod Heier og Pål Sigurd Hilde. Nå skal hver av dem ha en kort presentasjon på cirka 7 minutter rundt et tema. Vi har bedt dem om å fokusere på respektivt avskrekking, beroligelse og internasjonale operasjoner. Og så får vi da en paneldiskusjon med spørsmål og diskusjon etterpå. Så, without further ado, vær så god, Jan Håland Matlari. Generaloffiserer, mine damer og herrer, takk for anledningen til å diskutere avskrekking som del av norsk militærstrategi. Mitt innlegg skal forsøke å knytte kontrakten eller se på forholdet mellom det nasjonale og internasjonale i forhold til avskrekking spesielt. Det står jo da i skriften at Gud hjelper den som hjelper seg selv, og det kan vi jo kanskje også si, eller NATO hjelper den som hjelper seg selv. Slik at det nasjonale er ikke noe som kan neglisjeres ut fra et argument om at det internasjonale trår til. Vi har jo da heldigvis ingen unike nasjonale sikkerhetspolitiske interesser, bortsett fra at man kan si at geopolitisk beliggenhet gjør oss til en strategisk øy og til en frontlinjestat på mange vis. Men altså det å bevare sitt territorium, sin suverenitet, sin infrastruktur, sitt demokrati, verdier og territorium, altså det nasjonale, det er jo felles for alle stater, og det er felles i NATO. Så artikkel 5 angår alle NATO-land qua artikkel 5, mens Nord-Norge angår briter, andre nordiske land, USA i større grad enn Portugal og Spania for eksempel. Men ingenting av dette er unikt for Norge. Slik at det er viktig å tenke at artikkel 5 i seg selv skal bevares, det er en hovedinteresse for NATO-land. Så det følger av dette at Norges strategiske behov er tett knyttet til alliertes behov. Og jeg vil argumentere for at vi har alt for liten oppmerksomhet om den internasjonale dimensjonen av dette, nemlig at våre bidrag til internasjonale operasjoner må ses i sammenheng med den nasjonale strategiske behov. Så det å se på ute versus hjemme er en falsk dikotomi. La meg først si noe veldig kort om det hybride. Vi hørte her fra general Fransen at artikkel 5 er usannsynlig fordi det er for mye risiko. Det som er sannsynlig for en motstander strategisk sett er selvfølgelig å bevege seg så tett opp mot artikkel 5 muligens, men aldri komme opp dit, at man får mye politisk effekt ut av sabelrassling eller hybride type angrep. Så dette er en fascinerende logikk, strategisk logikk. Det som er mest sannsynlig er det som krever minst risiko, som kanskje gir minst uttelling politisk, mens det som gir veldig mye uttelling, men ikke får artikkel 5-risikoen, er jo det som på en måte går opp mot artikkel 5, toucher artikkel 5. Rob Johnson skriver i en bok som vi nettopp har redigert, som kommer ut nå med veldig mange bidragsytere blant norske offiserer her på statsskolen, Military Strategy for the 21st Century, Challenges to NATO, og der poengterer da Johnson at bruk av militærmakt i dag bør ses som et continuum, som et spektrum, ikke som krig versus fred. Og det gjelder også armed conflict. Og han sier vi har jo en type C, competition, som er normalt i forholdet mellom stater. Kina, USA, for eksempel. Russland, Europa, for eksempel. Altså en slags zero sum. Der er det ikke mye bruk av militærmakt, heldigvis. Men likevel så spiller det en rolle, muligens. Mens i confrontation, den neste scenen, så ser vi bruk av militærmakt,
mye hyppigere enn før. Det kan være angrep, eller det kan være sabelrasling i Hormuzstredet, det kan være øvelser som er veldig skarpe, det kan være alle varianter av kanonbåtdiplomati, det kan være småslag, skirmishes, Sør-Kina-havet, i forhold til Iran, i forhold til Russland, og så videre, og så videre. Det er altså bruk av militærmakt for politiske mål, som Clausewitz på en måte ville sagt, det er slik man oppnår noe politisk. Og vi ser at for eksempel britene har utviklet strategier mot dette, det de kaller Ferret Tactics, hvor de har offensive cyberangrep mot Russland som en slags tit for tat. Så her er militærmakt relevant. Coercion, neste steg. Her er det mye mer bruk av militærmakt. Det er en eksplisitt trussel, ultimatum, blokade, proxy-krigføring, eventuelt okkupasjon av deler av territorium, som øyer, som ikke på en måte, som er omstritte, lammelse av infrastruktur. Her er militærmakten relevant. Og konflikt, som er det neste steget, er da ikke krig i tradisjonell forstand. Igjen, risikofaktoren. Man ønsker ikke statistak krig, men det vi kan kalle limited war. Også her er selvfølgelig militærmakten vesentlig. Poenget er at Europa står overfor mye mer politisk kompleks trussel og risikobilde enn før, og at militærmakten brukes stadig mer i interaksjon mellom stater. Så hva med avskrekking? Hvorfor bry seg om det hvis dette er sant? Igjen, logikken er jo, hvis ikke man avskrekker, så gjør man det mer sannsynlig med en artikkel 5-situasjon, så vi må avskrekke en artikkel 5-situasjon. Jeg har en sønn som er offiser oppe i denne såkalte tripwiren i Nord-Norge, så jeg burde jo egentlig argumentere for maksimal beroligelse og ingen avskrekking. Men det skal jeg da ikke gjøre. Avskrekkingsmodellen vi har i nord er en punishment deterrence-modell, det vil si at disproporsjonal reaksjon fra stormakten USA, primært fra NATO, er da det dreier seg om. Spørsmålet i all avskrekking er, var du skremt nå? De som husker Kirkevåg, inntrønderen, og det er poenget, var du skremt nå nok til ikke å prøve deg? Så hvis du prøver deg, så har du ikke greid å avskrekke. Og det betyr at den militære tilstedeværelse og den norske innsats i nord er en nødvendig, men ikke tilstrekkelig forutsetning for at avskrekkingen skal virke. Den tilstrekkelige forutsetningen er den amerikanske politiske vilje til å tre inn. Samme spørsmål som i den kalde krigen, vil man risikere på en måte New York for Finnmark, eller vil man risikere mye? Nå tror jeg ikke igjen at det vil gå fra 0 til artikkel 5, det vil være en type limited response, flexible response. Men her har vi altså en logikk som er uhyre viktig å tenke på i norsk militærs strategisk sammenheng. Man har tre posisjoner på dette i Norge, kan man si, i norsk debatt. Noen vil si det er et galt spørsmål. Avskrekkingen er et problem. Amerikansk tilstedeværelse er problemet. Vi trenger noe som ligner egentlig på nøytralitet. Jo mer vi er distansert fra USA, desto sikrere er vi. Altså allianseavhengigheten av USA, NATO, er hovedproblemet. Løsningen er noe som ligner på nøytralitet omtrent. En mellomposisjon er da den som kanskje er mest frem i debatten, at det gjelder å gå minst mulig tett på USA, være under radaren, distansere seg fra USA, men fortsatt være i NATO. Men altså, vi distanserer oss fordi at det gjør oss sikrere. Det nasjonale forsvaret skal være veldig skilt fra den internasjonale. Alliansetilpasset forsvar er da problematisk som konsept. Vi skal være mest mulig nasjonale. Og i denne logikken er da dette skillet viktig og mer beroligelse i forhold til avskrekking. Altså, når Norge ikke assosieres med USA, NATO, er det bra. Et tredje syn som er selve logikken i allianse i avskrekkingen, er at jo mer alliert nærvær i Norge, desto mer sannsynlig er det at vi har vellykket avskrekking. Og det er jo da fordi at det er USA primært, men NATO-land som Frankrike og Storbritannia også, som er innholdet i avskrekkingen.
den politiske viljen. Så det optimale logisk sett er da amerikanske baser i Nord-Norge, altså logisk sett. Men motargumentet er selvfølgelig at en slik endring av norsk basepolitikk ville føre til eskalering. Et helt legitimt argument. Men altså, punishment deterrence hviler på politisk vilje til å ta stor risiko på vegne av andre. Altså på den amerikanske politiske vilje. Og vi ser jo et land i Baltikum og Sentraleuropa gjerne vil ha masse amerikanere, hvis mulig. Så dette er da logikken i avskrekkingen, og det er en type avskrekkingsmodell som ingen ønsker seg, fordi man ønsker selvfølgelig å ha en konvensjonell avskrekking, hvor man har nok militærmakt til å avskrekke gjennom den responsen. Time flies when you're having fun. Det var Ronald Reagan, da han var president, som sa det. Så jeg får ikke lov til her å ta mitt argument om den internasjonale dimensjonen, men jeg regner med at det får jeg gjort i debatten. Så takk så langt. Takk for det, general, kjære kolleger. Takk for fin konferanse. Det jeg tenkte jeg skulle ta utgangspunkt i min innledning, det er titelen på dette panelet som jo spør om prioriterer vi riktig? Og utgangspunktet på sånn spørsmål, det er jo prioriterer riktig i forhold til hva da? Og vi som jobber i forsvaret, vi er jo tross alt satt til å forvalte statens mest dramatiske, kontroversielle og voldelige virkemiddel, så det må jo være prioriteringer i forhold til hva som er norske sikkerhetspolitiske interesser. Og hva er de norske sikkerhetspolitiske interessene? De er jo veldig mye definert av, som vi hørte også fra Andrew Betten i Norfolk, av Norges geografiske situasjon. Rett og slett, vi er ikke bare en taktisk flanke i forsvaret av Europa. Vi er rett og slett en strategisk front i forsvaret av selveste USA. Rett og slett fordi vi ligger jo bare 40-120 kilometer fra noen av verdens farligste kjernefysiske missiler, som russerne har gjemt nede i ubåtene sine. Og med den korteste flyveavstanden på grunn av jordkrummingen over til USAs østkyst, så er det selvfølgelig at Norge blir en fremskutt lytte- og varslingspost for amerikanerne. Så geografien vår, den er helt avgjørende som styrer de nasjonale interessene våre. Og i tillegg så har vi også oppdaget det, oppdaget vi kanskje 9. april 1940, at befolkningen i Norge, vi er for få, og landet vi bor i er alt for stort til at vi har noen som helst forutsetning for å kunne forsvare oss alene. Og for det tredje, som et lite land med enorme havområder utenfor, hvor vi henter opp noen av verdens største olje- og gassressurser, som gjør at vi er et av verdens rikeste land, så har også vi også selvfølgelig interesse av en internasjonal rettsorden. Så basert på dette så er vel de norske interessene at norske befolkningen, norske landene har ikke noe interesse av en stor maktsrivalisering utenfor vår nærmeste eller utenfor vår stuedør. Vi har vel heller ikke interesse av en gryende militarisering, altså bruk av militære styrker fra stormaktene i det som er våre viktigste strategiske nærområder hvor vi henter opp olje, gass og fisk. Og vi har vel heller ikke interesse av å risikere å bli trukket inn i en stormaktskonflikt hvor vi rett og slett kan risikere å bli en slagmark for stormaktenes interesser. Så kjernen i de norske prioriteringene, de ligger da på mange måter i den møysommelige og vanskelige balansen mellom disse motstridende dogmene i metoden mellom avskrekke Russland, men samtidig berolige Russland i øst, samtidig som vi også må snu oss mot vest, mot vår nærmeste allierte, det eneste landet i verden som kan gi lille Norge troverdige sikkerhetsgarantier i møte med Russland, og invitere dem, men samtidig også til en viss grad avskjerme dem. Slik at vi hele tiden klarer denne vanskelige statsmannskunsten, som gir et lite land, som nesten ikke har noe forsvar igjen, det nødvendige handlingsrommet til å oppnå våre nasjonale sikkerhetsinteresser. Og dilemmaet er egentlig, hvordan kan et lite land som Norge oppnå så mye amerikanske sikkerhetsgarantier som overhovedet mulig, uten samtidig å fremprovosere russiske mottiltak? Det er det store dilemmaet. Fordi at for lite avskrekking, det vil jo på mange måter kommunisere en form for svakhet og ettergivenhet som bare åpner opp for mer russisk press fra den andre siden. Og det beste tegnet på dette, det var i 1993, Jan Henry T. Olsen, han var fiskeriminister under Gro Harlem Brundtland III-regjeringen.
i 93, og han satt i Moskva og forhandlet fiskekvoter med sin russiske motpart. Og når forhandlingene er over, så gikk den russiske fiskeriministeren bort til Jan-Henrik Theolsen, klappet ham på ryggen og sa: «Vet du hva, dere nordmenn? Dere gjør alt dere kan for å ødelegge for russiske interesser i nordområdene. Og vet du hva?» sa han. «Det respekterer jeg for.» Mange ord. Du må stå opp med rak rygg. Du må vise makt. Du må møtes med motmakt. Hvis du viser svakhet og ettergivenhet, så blir du altså presset fra skanse til skanse. Så avskrekkingen er helt sentralt når du som et lite land lever ved siden av verdens største land på 17 millioner kvadratkilometer som strekkes over 11 tidssoner og tilhører en helt annet verdisystem enn det vi gjør i vest. Men for mye avskrekking, det vil jo raskt føre til russiske motreaksjoner. Fordi russiske kolleger i øst, de er ikke så veldig forskjellige fra oss i Norge eller våre allierte kolleger i USA eller Storbritannia eller Frankrike. De er trent, de er utrustet, og de er betalt for å gjøre nemlig hva hvis. Hva hvis det verste skjer, og utvikle alternative handlemåter for fi sannsynlige og fi farligste. Poenget er bare at Russland er ikke redd for lille Norge. Et land med 5,3 millioner innbyggere som holder seg med et forsvar som ifølge regjeringen selv, så vidt får karakteren 2,5 når det gjelder operativ evne i Norge. Det får karakteren 6 når det gjelder INTOPS, men i norsk sammenheng, på norsk territorium, i norske farvann, så er det så vidt over ståkarakter. Det russerne frykter, det er det samme som de fryktet i 1949, da Norge meldte seg inn i NATO for å bli kvitt, eller for å avvikle nøytralitetslinjen. Det de frykter er at Norge skal bli et springbrett for amerikanske operasjoner. Enten østover, inn i Baltikum, eller nordover, opp mot deres viktigste strategiske utenrikspolitiske virkemiddel, nemlig de kjernefysiske styrkene, som er egentlig det eneste området i dag, hvor de har noenlunde paritet med amerikanerne. Så den mange måter norske militærstrategiske prioriteringen, den bør på mange måter, slik jeg ser det, forsøke å unngå å havne i situasjoner som det norske forsvaret egentlig ikke er dimensjonert for i det hele tatt. Vi snakker om et sikkerhetsdilemma, der begge parter ruster opp. Den ene parten ruster opp fordi den andre gjør det, som igjen fører til at den andre parten ruster opp enda mer, og man ender opp i et paradoks. Til tross for at begge parter ruster opp, så ender alle opp med litt mindre sikkerhet enn det som utgangspunktet var. Så det betyr at desto mer vi knytter oss til USA, jo desto mer vil Russland reagere. Dette hadde jo ikke vært noe problem hvis norske myndigheter eller det norske forsvaret var dimensjonert for robust episode- og krisehåndtering. Altså det er der vi normalt har pleid å ligge. Ikke håndtere krig og sånne ting, men håndtere mindre episoder, mindre hendelser og eventuelt små kriser i den laveste enden av konfliktskalaen. Og selv forsvarsministeren innrømmet nå, her var det i fjor, i Dagsnytt 18, at dette var blitt veldig vanskelig på grunn av det vi kaller for en samtidighetsproblematikk. Mellom en stadig økende utfordring i nord, samtidig som en stadig økende forventninger fra allierte, må bidra i utlandet der de trenger mest hjelp. Så forsvarsministeren sa, det er en viss slitasje som har gått på bekostning av operasjoner i nord. Og forsvarssjef Brun Hansen har vel egentlig sågar sagt at vi har ikke i dag lenger noe evne. Det har oppstått et vakuum i våre viktigste strategiske nærområder. Og dessverre, det vakuumet, det fylles ikke av Norge lenger. Det fylles av USA i vest og Russland i øst. Og dermed så blir denne hårfine, vanskelige statsmannskunsten ned i de militære rekker. Mellom beroligelse og avskrekking, den blir kanskje altfor vanskelig og nesten umulig å opprettholde. Og vi ser at flere og flere oppgaver må outsources til vår nabos fremste rival i nord, nemlig USA. Fordelen selvfølgelig er selvfølgelig at Norge unngår en bilateralisering av konfliktpotensialet med Russland. Det skal ikke bli en kamp med Norge, men det skal bli en kamp om Norge med USA på vår side. Og det gir mer frykt på russisk side, og vi klarer å øke potensielle kostnader, og at de sågar kanskje overstiger gevinstene. Ulempen er selvfølgelig at vi får en økt grad av militært nærvær, som på mange måter undergraver de normene for ikke-fiendtlig adferd, som tradisjonelt har preget dette nordområdet.
Norsk samfunnskritisk infrastruktur, den norske befolkningen, norske militære styrker kommer høyere opp på den russiske mållisten, og vi blir i økende grad utsatt for det vi kaller for uønsket russisk oppmerksomhet. Samtidig så også potensialet for å bli trukket inn i en stormaktskonflikt øker. Så det er ikke noe fasitsvar, det er ikke noe enten eller, det er hele tiden en balanse, og det er en statsvanskunst som er få forunt å treffe. Takk for oppmerksomheten. Ja, god formiddag alle her og der hjemme eller på kontoret rundt omkring på internett. Mine kollegaer har snakket om den tradisjonelle norske balansegangen, som Johan Jørgen Holst ga navn til i 1966-67, som er da avskjerming og beroligelse. Og den ble da utfylt 20 år senere av vår kollega Rolf Tannes, som da tilføyde disse begrepene integrasjon og avskjerming for norsk handlemåte innad i alliansen i 1986-87. Det jeg skal snakke om er egentlig, jeg skal komme frem til to punkter, men litt, må ha litt bakgrunn. Det jeg vil påstå er at på 1990-tallet så kom det en ny balansegang inn i norsk sikkerhetspolitikk. Etter den kalde krigen så mistet de allierte ganske raskt interesse for Norge og norske nærområder. Norge var i midlertid relativt, altså det var usikker på utviklingen i Russland. Man hadde kuppforsøket i 92 og så videre, og derfor så var Norge konservativ i alliansen. Man ønsket å bevare det viktigste fra den kalde krigen, herunder planlegging, altså forsterkningsplanverk og så videre, og alliert øving og trening i Norge. Dette medførte blant annet at Norge gjorde den største tilpassingen av de selvpålagte restriksjonene vi har sett i historien i 1995. Samtidig så var det jo helt åpenbart også for norske myndigheter at det å bidra ute, det ble i økende grad et uttrykk for byrdefordelingen i NATO. Man måtte være med ute for å altså bidra til alliansen og bidra til at alliansen skulle være relevant. Dette fører altså til på det første uttrykket av det jeg kaller da den nye balansegangen, som er denne hjemme-ute-balansen som Norge søker å oppnå i NATO. Den kommer ut i full blomst i 2007-2008. Jens, de fleste som hører på har jo sikkert, husker jo sikkert den tiden, men det var jo en tid preget av en ny selvtillit i russisk utenriks- og sikkerhetspolitikk. En selvtillit som også fikk uttrykk i norske nærområder. Det som kanskje var mest synlig i Norge var på sist starten, eller gjenopptagelsen av flyvninger med strategiske bombefly langs norskekysten, noe som fikk veldig stor oppmerksomhet i norsk media. Det førte til at norske myndigheter endret sin tilnærming i sikkerhetspolitikken og begynte å legge mer vekt på denne nye balansegangen. Det mest kjente uttrykket for det er nordområdeinitiativet, rettelse nærområdeinitiativet, som Norge la fram i NATO i 2008. Poenget med dette var nettopp at ja, ute er viktig. Det var viktig å fullføre det man holdt på med i Afghanistan, eller fortsette innsatsen der. Samtidig så måtte NATO også ha et sterkere øye mot det som skjedde hjemme. Ukraina-krisen førte sånn sett ikke til en stor endring i norsk sikkerhetspolitikk, men den intensiverte jo denne trenden som allerede eksisterte. Poenget med å trekke dere gjennom denne historien her er å komme fram til disse to punktene som jeg egentlig kort skal gjøre. Det første er at det å bidra ute i operasjoner ute, det er ikke kontroversielt i Norge. Det er en sentral del av norsk sikkerhetspolitikk og har vært det siden 1990-tallet. Det er en grunnleggende forståelse at NATO og våre allierte har ulike sikkerhetsinteresser, og de dekker ikke bare ting som skjer hjemme, men også som skjer ute i den store verden, herunder terrorisme. På samme måte som at Norge bør og kan forvente at allierte retter oppmerksomhet på de utfordringene og truslene vi ser, så må også Norge må være med på og rette oppmerksomhet og bidra til å møte de truslene og utfordringene andre allierte ser, enten i en NATO-ramme eller i en videre koalisjonsramme. Det andre punktet jeg vil ta er at foruten denne fellesinteressen som Norge har, som altså bidrar til å hjelpe våre allierte og holde NATO relevant, så har også Norge egeninteresse å bidra ute. Det strekker seg fra det å være med å bekjempe terrorisme og stabilisere svake stater, for derigjennom å hindre nød og lidelse og kanskje opphavet til både terrorisme og migrasjon og så videre.
Og det være seg om det i regi av NATO-ledede operasjoner, som for eksempel i Afghanistan, i FN-operasjoner, som for eksempel i Mali, eller i koalisjonsoperasjoner, som i Irak. Et annet punkt som jeg tenkte å trekke fram at Norge er en sterk sjøfartsnasjon, har lange tradisjoner og sterke interesser knyttet til internasjonsfart, og ikke minst til havretten. Og derav har også Norge en interesse av å bidra til operasjoner uten den store verden, det være seg utenfor Afrikas horn, eller som det så skulle være i det indiske hav, eller enda lenger øst, til å bidra til å sikre fri ferdsel på verdenshavene og i folkeretten. Så, gjenta, det å delta ute er ikke kontroversielt, så er det da snakk om å finne den riktige balansen. Hvor mye skal man bidra ute, og sette opp på hvor mye man skal legge i å være hjemme. Og to, det er i egne norske interesser å gjøre nettopp det. Det bidrar også til å sikre norsk sikkerhet. Takk for meg. Tusen takk til alle tre. Som dere skjønner, så kunne alle disse her fint snakket mye lenger om sine respektive temaer, men vi har prøvd å be dem om å være kort og to the point, og dermed får vi mer tid til diskusjon og mer tid til spørsmål fra alle dere som følger med der ute. Og nå vil jeg gjerne invitere våre tre innledere til å komme opp og ta plass her, så skal vi prøve å få en liten diskusjon rundt disse spørsmålene. Midten. Og igjen så vil jeg bare oppfordre dere til å gå inn på slido.com, skrive inn den eventkoden som står nederst i høyre hjørne av plansjen her, da. Den er da 43203, og der kan dere både stille egne spørsmål, og dere kan også stemme frem spørsmål som dere ønsker. Og vi har også mulighet til å ta spørsmål fra de som er her i salen, faktisk. Og da lurer jeg faktisk på om vi tar et spørsmål helt med en gang fra sjef stabsskolen. Vær så god. Takk skal du ha. Jeg har et spørsmål til Tormod Heier. Gitt det premisset i forhold til at Norge er strategisk frontlinje for USA i spekter mellom Russland og USA i en sånn stormaktskontekst. Vil det bety noen ting om Norge dobler eller tripler sine F-35 eller antall fregatter i det området? Fordi at USA vil jo alltid ha en egen interesse av å operere i det området. Jeg oppfatter det kanskje litt hen til å si at vi måtte ha tilstrekkelig forsvar til å håndtere hendelse og småkonflikter. Men uansett størrelse på norsk forsvar, vil ikke USA fremdeles ha en egen interesse av å operere der. Takk. Tusen takk, Arvid. Ja, Tormod, kan Norge fylle nordområdene med nok norske fregatter og nok norske maritime patruljefly og nok norske F-35 til at USA ikke ser noe behov for tilstedeværelse? Eller vil USA uansett være til stede, uavhengig av hva vi gjør i Norge? Takk. Ja, det er jo avhengig av hvor mye russerne har på sin side. Så det betyr at hvis Norge har nok kapasitet til å kunne gi Norge og NATO og USA en tilstrekkelig god situasjonsforståelse, og dernest kunne vise amerikanerne og NATO at Norge selv vil være i stand til å håndtere episoder og hendelser og kriser alene, så kan det være at amerikanske myndigheter vil være mer beroliget, fordi grunnen til at USA, jeg tror, er der oppe så mye, er dels fordi de ikke stoler på at Norge har denne kapasiteten lenger, og amerikanerne synes nok det er veldig vanskelig å måtte sitte med hendene i fanget og risikere å se at Kola og Nord-Norge blir et sort hull. Spesielt hvis det er fra nettopp det området på verdens klode hvor den største eksistensielle trusselen mot USA stammer fra. Og da er jo veldig godt spørsmål, Arvid. Hva skal til fra norsk side for å kunne, som forsvarssjef Brun Hansen i sin tid sa, gjenvinne norsk suverenitet i dette området? Det tror jeg avhenger av, som sagt, styrkeforholdet. Og kanskje er det sånn som du sier, at russerne har bygget opp så mye at det er helt urealistisk at selv om vi med Europas største flåte med F-35 og kanskje noen nye fregatter etter hvert og ubåter vil være i stand til å ha situasjonsforståelse, vise en troverdig synlighet og tilstedeværelse. Det er et godt spørsmål, jeg er sannelig ikke sikker. Vi hadde replikk, Janne. Ja, jeg ville bare si at
for å trekke frem Clausewitz igjen, ikke sant? Det, vi snakker om epler og pærer her. Det er forskjellige ting. Den politiske betydning av at det er USA som er et sted, er en helt annen enn om det er Norge. Så det er ikke snakk om å kompensere for i antall på en måte dødvekttonn, men det er jo hva er det politiske signal som kommer ut av denne miksen av det nasjonale og det amerikanske eller allierte. Og jeg synes jo ditt innlegg som har jo en slags premiss da, så vidt jeg kunne høre, at det er det norske forsvaret er blitt så lite at det er et vakuum som fylles av allierte, særlig amerikanske styrker. Og dersom vi da øker det norske, gjør det norske forsvaret mye større, så vil amerikanerne ikke behøve å være til stede. Men det er jo, igjen, det er ikke det vi snakker om. Vi snakker om den politiske effekten av NATO, amerikansk, norsk tilstedeværelse. Og så er jo det et spørsmål om det er slik at det er et vakuum som har noe med at Norge er blitt mindre forsvarsmessig å gjøre i det hele tatt. Tormod, vil du følge opp? Ja, da, under den kalde krigen så ga jo russerne mye forsvarsmateriell til Norge fordi, nei, beklager, ikke russerne, amerikanerne. Amerikanerne ga jo mye forsvarsmateriell til Norge under den kalde krigen. Og grunnen til det var fordi at amerikanerne selv var tjent med at Norge hadde kapasitet til selv å drive avskrekking og håndtere episoder og hendelser og kriser i nordområdene framfor at amerikanerne gjorde det. Og grunnen til det var fordi at amerikanerne og russerne og nordmenn alle ønsket én ting. Å unngå en unødig militarisering i nord. Slik at den logikken var veldig gyldig på den tiden. I dag så gjelder ikke den lenger. Vi får ikke noe billigsalg på maritime patruljefly eller annet forsvarsmateriell lenger. Hadde vi fått det, så tror jeg nok at norske myndigheter ville vært veldig takknemlige for selv å kunne håndtere sine utfordringer i stedet for å bringe inn Russlands fremste rival i dette nærområdet, som på mange måter for Russlands del er også deres viktigste strategiske område. Så når norske fregatter seiler inn i øst for Varangerfjorden, inn nord for Fiskerhalvøya, dypt inn på russisk økonomisk zone sammen med USS Ross, som var det første skipet som i 2015 skjøt ned ballistiske missiler ute i Atlanterhavet, så tror jeg nok at sett med russiske øyne, så vil nok dette oppleves som veldig provoserende, og ikke bidrar til det norske myndigheter ønsker i dag, nemlig lavspenning. Igjen, det er en balanse. Det er ikke enten eller, det er litt både og. Tormod, du etterspør jo balanse, og i ditt innlegg så la du vekt på at man ikke må vise svakhet og ettergivenhet ovenfor Moskva, og man må møte makt med motmakt, sier du. Vi vet jo at russiske fartøyer og ganske store russiske marinestyrker øver jo langt inne på norsk økonomisk zone. Ganske omfattende øvelser med skarpskyting og diverse ting rett utenfor norske kysten. Norge har tradisjonelt avstått fra å gjøre tilsvarende type øvelser i russisk økonomisk zone. Så har det vært et eksempel i det siste hvor vi faktisk var med på en slik øvelse. Du og andre har jo kritisert det, men bør man ikke kunne forvente at hvis Norge skal avstå fra å øve i russisk økonomisk zone, at Russland avstår fra å gjøre store flåteøvelser i norsk økonomisk zone, rett utenfor norske kysten? Er ikke det en rimelig forventning å ha? Jo, definitivt. Så dette er en typisk, det vi er inne i her, som det du beskriver, Håkon, det er en typisk tit for tat logic, hvor begge parter svarer på hverandre såkalt avskrekking, og det altså bidrar til en situasjon som er et paradoks. Alle får litt mindre sikkerhet. Og som Fransen nevnte innledningsvis i foredraget, poenget med forsvaret, det er jo å avverge. Men den logikken vi er inne i her, hvor vi ser på sikkerhet som et konkurransemoment, i stedet for å se på sikkerhet som noe som er udelelig, så bidrar det ytterligere til å øke spenningen og denne tensjonen. Og det tror jeg, jeg tror at det Norge vil aldri kunne få sikkerhet, om ikke også russerne på sin side opplever å få noe av det samme. Så vi må prøve å komme ut av den avskrekkingslogikken som etter min oppfatning i dag har drevet oss i en mindre sikker retning. Og dette går begge veier. Det går fra russisk side, og det går fra amerikansk og norsk side. Jeg tror vi alle kan være enige om at vi selvfølgelig alle ville ønske oss en verden hvor vi ikke trengte å avskrekke hverandre, og hvor alle levde fredelig og i harmoni med hverandre. Så kan vi diskutere hvorfor vi ikke greier å oppnå den ideelle verden. Vi har et spørsmål fra sjef FHS her.
Spørsmål eller en kommentar, og det går egentlig litt på langs de linjer som Paul snakket om med deltakelse i internasjonale operasjoner, deltakelse internasjonalt versus det fokus på hjemmeforsvaret. I det store perspektivet så vil europeisk ressursbruk på forsvar samlet sett kunne matche Russland, hvis man står sammen. Og det er den solidariteten på vestlig side som er vår fremste styrke. Og så ser vi at når vi settes under press, så er ryggmargsrefleksen ganske sterk i det å tenke nasjonalt. Da må vi tenke på oss selv. Da må vi redusere internasjonale operasjoner, kanskje trekke hjem styrker som vi har forpliktet. Og det tror jeg er noe det bør tenkes godt igjennom, egentlig advares mot. For hvert europeisk land alene er ingen match for Russland. Europa samlet er en betydelig utfordring. Så jeg tror at Norge som en småstat er best tjent med den linja som vi egentlig har ligget på. Delta ute i passelige doser og på egnet måte, og samtidig sørge for alliert tilstedeværelse i og rundt Norge på egnet måte og i passelige doser. Takk. Paul, vil du følge opp deltakelse ute og hjemme? Ja, jeg begynner for så vidt med bare å kommentere kjapt den forrige diskusjonen her mellom Tormod og Janne. At også under den kalde krigen så var det jo ganske utstrakt amerikansk tilstedeværelse i nord, særlig under overflaten, men også i luften og på havoverflaten. Så liksom, det vi ser nå er en tilbakevending til en normal eller noe lignende. Det er jo ikke for langt nær så omfattende som vi hadde under kalde krigen. Men altså, Norge kan legge restriksjoner på alliert aktivitet som skjer ut ifra Norge, ikke sant? Fartøy som kommer til Norge, fly som er i Norge. Men Norge kan på ingen måte regulere amerikansk aktivitet som vi ikke vet noe om. Altså, ubåten, vi vet ikke hvor disse ubåtene nødvendigvis går. En annen er det de flyr, for eksempel fra Israel eller fra Storbritannia. Det kan ikke Norge gjøre noe mer. Og det tror jeg vi kommer til å se mer av fremover, fordi man har fått plattformer som har mye lengre rekkevidde og mye lengre utholdenhet. Så det er noe vi må leve med. Kommentar for så vidt, eller en refleksjon på dette med operasjoner ute. Jeg tror nok ikke på en stund vi kommer til å se noe tilsvarende det vi hadde i Afghanistan for Norges del, og for mange andre lands del, også i Irak. Fordi det fortsatt er en utmattethet hva gjelder sånne type store stabiliseringsoperasjoner. Det som er linjen nå i NATO og generelt blant allierte er kapasitetsbygging, altså man skal hjelpe landene å bygge sin egen evne til å ta vare på egen sikkerhet. Det var jo det man landet på i Afghanistan og Irak, og noe man nok fortsatt kommer til å legge vekt på. Samtidig så vil det være behov for mer omfattende operasjoner, gjerne i FN-regi, som man ser, liksom fredsbevarende, men også sannsynligvis i andre sammenhenger i en rekke land. Og der må Norge være med, for hvis man ikke er med der, så vil man gjøre seg irrelevant i internasjonal sammenheng. Hvis jeg kan følge opp på det, Paul, du har vel også argumentert for at deltakelse i internasjonale operasjoner ikke har vært så kostnadskrevende som det ofte fremstilles som i den offentlige debatten. Nei, det er ikke så veldig vanskelig å vise at det utgjør. Altså på det høyeste punktet, så når vi var med i Kosovo i 1999-2000, så var altså ekstrautgiftene med å delta ute, som jo da omfatter ganske mye, men som altså det man betalte for å være med ute, var i størrelseorden 7% av forsvarsbudsjettet, eller forsvarsutgiftene da. Og det er det desidert høyeste man har sett siden slutten av den kalde krigen. Mens det i Afghanistan-perioden så snakker vi om 2% kanskje av forsvarsutgiftene som går til spesifikt dette her. Og så er det selvfølgelig, kan man argumentere for at det er andre kostnader knyttet til det, og særlig for Hærens del så kommer jo Afghanistan-operasjonen til å prege måten Hæren opererte på, måten de drev utdanning og trening og så videre. Og de kanskje lærte en del, eller fikk en del av erfaringen der, som ikke nødvendigvis er like relevante i andre sammenhenger. Men sånn økonomisk sett så har ikke dette vært ødeleggende på noe vis. Det er helt klart.
Janne, hadde du det? Ja, jeg vil si at det vi trenger er jo ikke bare en nasjonal militærstrategi, men vi trenger også denne nasjonale strategien som også inkluderer da den internasjonale dimensjonen. Vi har ingen strategisk tenkning om bidrag i internasjonale operasjoner, bortsett fra at vi overraskes kanskje hver gang USA banker på og sier hva kan dere bidra med, eller FN og så videre. Og Anniken Huitfeldt, som leder utenriks- og forsvarskomiteen, ga et intervju til NRK nå 31. oktober, hvor hun sier vi må være mer ute, vi har bare ca. 1000 til sammen ute, vi må ha mer FN-operasjoner, men det bør være korte oppdrag. Og det er altså ingen strategi, og det er veldig dårlige kriterier for å tenke strategisk om dette. Fordi vi er nødt til å, vi har veldig få ressurser nå som vi må prioritere mer hjemme, det vil fortsette. Derfor må man tenke optimalisering av internasjonale bidrag, og de bør være der allianse, og der byrdefordelingsaspektet, solidaritet, allianseavhengighet, hva vi nå kaller det, hvor det oppfylles best mulig, altså med USA, Frankrike, Storbritannia, eller Storbritannia først kanskje, med de sentrale vestlige land. Og det vil heldigvis som regel overlappe med det store problemet man skal løse, altså problemstillingen i felt. Hvorfor skal man dit? Fordi det er felles interesser. Men vi må også tenke strategisk ut fra måloppnåelsen. Og det har vi jo ikke gjort, ikke sant? Altså, hvorfor sender man soldater som risikerer livet hvis ikke det er viktig nok for norske interesser? Så det er altså fundamentale strategiske krav til enhver tanke og hver plan. Og så vil jeg si at gitt det hybride, gitt COIN, gitt den politiske effekt, så er det jo helt essensielt at vi ser på bistand, polisiære ressurser, andre ressurser, altså virkemidler fra staten sammen med de militære. Og ISAF var jo preget av at NGO-er og til dels UD ville ikke være med i en plan, i en strategi overhodet. Og da ble jo den militære stabiliseringsoperasjonen som bare var på en måte skjoldet som skulle være til stede for å gi mulighet for andre virkemidler, ble jo da helt handicappet. Så hvis vi skal inn i denne type operasjoner igjen, så må man også tenke virkemidlene, de vi har norske, ikke bare forsvaret, og vi er nødt til å tenke nasjonal, internasjonal dimensjon i en strategi. Tormod, hadde du en veldig kort? Nei, da er det Arvind. Nei, ok, ja. Vi får en masse spørsmål her, og jeg skal prøve å liksom samle litt av spørsmålene. En ting som folk lurer på er, litt tilbake til det general Fransen var inne om, denne samlende stridsideen, men samtidig under artikkel 5-nivå. Da vil det jo naturlig nok ikke bare omfatte forsvaret, men det vil jo da omfatte mange sider med samfunnet. Og det mange lurer på er, hvordan skaper man denne felles forståelsen og enigheten, ikke bare skal vi si, mellom forsvaret og våre alliertes forsvar, men også innad i Norge, innad i det norske statsapparatet, innad i det norske samfunnet. Er vi i stand til det, å gjøre det i dag, gitt for eksempel prinsippene for ansvarsfordeling som vi har i det norske statsapparatet? Kan dere kommentere litt på forhånd til dette? Ja. Jeg tror i hvert fall det at hvis vi blir utsatt for en form for krise, så det første som vil gå da, det er situasjonsforståelsen vår, fordi at den samfunnskritiske digitale infrastrukturen vil bli lammet. Så når deler av forsvaret sitter spredt rundt i det ganske land og skal snakke hverandre på VTC for å koordinere en samordnet forsvarsinnsats, i en liten hendelse eller en episode eller en bitteliten krise, så tror jeg det nettet ganske raskt vil gå i svart. Det er sånn NATO tenker når vi angriper andre land, og det vil også russerne tenke. Og det betyr at det er utgangspunktet mitt for å tenke at hva er det norske komparative fortrinnene når det gjelder da å få til en noenlunde organisert forsvarsmotstand? Jo, det er å utnytte det som kanskje kjennetegner Norge, og det er en tillitsbasert styringsmodell hvor vi har delegert veldig mye ressurser og ansvar ned på lavest mulig nivå i et av verdens aller rikeste samfunn. Så hvis alle har en felles forståelse, en felles idé om hvordan disse ressursene på en form for en nedenifra opp selvorganisert måte kan gi norske myndigheter handlingsrom, kanskje kjøpe tid, så tror jeg det er, ja, tenker jeg da, er en, et konsept, en idé som det kan være verdt å drodne rundt.
evner vi i dag å få hele statsapparatet med på den store, kan vi si, totalforsvarskonseptet da? Pål, vil du hoppe inn? Ja, ja, jeg kan. Janne var for så vidt for meg, ja. Men ja, ja, kjør på. Takk. Nei, det tror jeg ikke kommer til å virke. Altså, vi ser jo denne her pandemi nå, der altså, i begynnelsen var det veldig stor grad av tillit og vilje til å gjøre det samme og så videre. Og nå er jo folk møkkaleie av dette her når det blir runde to. Og på forsvarssiden så mangler jo altså denne erfaring med forsvar, mangler jo for en hel generasjon, om ikke mer. Det er en veldig, på en måte, veldig sprikende oppfatninger om er vi i en slags hybrid type krig med Russland, Kina eller hva det er, eller er alt bare veldig 1990, full fred og globalisering. Så jeg tenker at det er ikke noe, det er ikke noe felles situasjonsforståelse som er bunnplank i dette. Men det er jo et spørsmål om resilience, om felles på en måte utdanning av borgerne. Finnene har jo kommet mye lenger i dette, de har kanskje beholdt fra den kalde krigen. Men altså, organiseringen av staten, det er jo noe man kan gjøre noe med her hjemme. Og maktutredningen påpekte jo at hovedkonklusjonen om norske stat er fragmentering. Altså en sterk fragmentering og revirkamper mellom departementene, ikke minst justis, forsvar, UD, forsvar og så videre. Og i land som har denne evnen til å agere enhetlig ergostrategisk, altså det vi kaller foreign policy prerogative, kongens gamle prerogativ som britene har, franskmennene har, amerikanerne og også Norge i grunnloven, så har man jo i alle disse andre landene et nasjonalt sikkerhetsråd som bringer høyere offiserer sammen med ministre. Frankrikes sikkerhetsråd, de møtes jo hele tiden. Det samme gjelder det amerikanske. Og det er jo en idé som man må tenke mye mer seriøst på. For jeg tenker at skal man ha en enhetlig liksom, cross-government response til hybride trusler og til andre trusler, så må det skje raskt. Det må være en felles situasjonsforståelse. Det kan ikke være en møtevirksomhet som plutselig begynner når situasjonen er der. Man må ha prosedyrer, og jeg tenker at det er noe man skal gjøre i tider som disse, hvor det ikke er noe akutt som skjer. Dette er noe som man må få til. Fordi, som jeg sa i mitt innlegg, så er jo militærmaktens bruk i det hybride bildet mye større enn før, hos motstandere i alle fall. Og da har ikke vi så mye valg. Vi er nødt til å kunne tenke virkemidler på nye måter. Pål? Ja, jeg har nok litt mer på å si optimistisk syn på det. Både i den forstand at det på regjeringsnivå har skjedd en del ting i senere år. Altså, regjeringssikkerhetsutvalg har jo fått en annen rolle med et eget sekretariat og så videre. Så kan man selvfølgelig, jeg er også enig i at det hadde vært en fordel å ha et statsministerens kontor som, og en statsminister som fikk en tydeligere rolle som å liksom ta ledelse i kriser og så videre. Men tross alt, det har skjedd noe. Men også på lavere nivå, der er kanskje øvelse Trident Juncture i 2018 som liksom det store eksempelet, hvor man jo fikk testet dette her litt i stor skala. Og selvfølgelig ja, mye som gikk galt og mye man kan lære av, men samtidig også så det ut til å fungere veldig bra. Og erfaringen jeg har fått med meg, jeg håper å si, og lest om og hørt, er at dette fungerte på et vis, så skal vi lære og gjøre det enda bedre. Og bare for å ta et eksempel som jo gjerne trekkes fram, på at det er vilje til å liksom tilpasse seg og gjøre noe for fellesskapet, og ikke bare tenke i siloer, er at Bane Nord, hvis noe av eget budsjett, bygde en sånn påkjøringsrampe for stridsvogner, som det var behov for i forbindelse med øvelsen. Det var liksom bare et lite og enkelt eksempel på at man tenker på tvers, og til og med villig til å bruke egne ressurser på det. Så jeg er optimistisk, og jeg tror at den norske totalforsvarsmodellen, som er ikke unik sånn sett, men den er på å si bygd over flere tiår, den har noe for seg og er en styrke Norge har i alle mulige slags situasjoner herunder pandemien. Selv om det var så behov for så mye militær støtte til det sivile samfunn som man til å begynne med for seg, så var forsvaret rede til å stille opp hvis det var behov for det.
Vi, mens vi står her og diskuterer, så foregår jo opptellingen i valget i USA. Og en kadett skriver inn her. Det er fokus på at USA er viktig for Norge, men Kina vokser som stormakt. Nærmest uansett hvilken kandidat som vinner, antageligvis, så må vi forvente at amerikansk oppmerksomhet flyttes til Øst-Asia og mot Kina, som er deres hovedutfordrer. Så kan vi etter hvert, nå har vi jo diskutert litt sånn behov for avskjerming og amerikansk tilstedeværelse i nordområdene, kan vi etter hvert havne i en situasjon hvor vi ønsker oss tilbake til den tiden da vi måtte avskjerme oss, hvor vi kanskje inviterer aktivt, slik som vi gjorde på 90-tallet, men ingen kommer, fordi de er opptatt i Øst-Asia. Er det noen som vil kommentere det? Bormann? Ja, det synes jeg er et veldig betimelig og godt spørsmål, fordi selv om USA står for 40% av verdens militære utgifter, så sliter også de i dag med en såkalt samtidighetsproblematikk, akkurat som Norge gjør med hjemmeoperasjoner versus uteoperasjoner, som fører til en slitasje på strukturen som ikke er bærekraftig over tid, som øker avhengigheten til USA og NATO, så sliter USA med akkurat det samme. De har en samtidighetsproblematikk som, hvor de må kraftsamle styrker både i nord, men også i økende grad i Sør-Kina-havet. Og dette ser vi blant annet som følge av at Russland og Kina har inngått et slags, slik jeg ser det i hvert fall, et slags fornuftsekteskap, ikke noe formell allianse i det hele tatt, men et stilltyende samarbeid hvor de holder ryggene hverandres fri, fordi de har også en felles interesse av å presse denne falmende stormakten som dere selv ser på USA som da. Slik at det er en liten tvil om at USA, og det har de gjort i flere år, gradvis har dreid mot Sør-Kina-havet, hvor kineserne har satt mer og mer avanserte langtrekkende missiler ut på disse små skjærene i Sør-Kina-havet, og presser amerikanske flåtestyrker lenger og lenger vekk fra fastlandet. Og jeg tror nok amerikanerne også ville satt pris på om norske myndigheter hadde for eksempel bygget opp sitt eget forsvar, slik at vi i større grad kunne tatt ansvar for egne nasjonale forsvarsoppgaver i nord, slik at de kanskje da kunne ha frigjort sine militære ressurser og kraftsamlet mot det de ser på som sin største utfordring. Husk på Henry Kissinger, han satt jo i det ovale kontoret og snakket med Trump i fjor høst, og han sa jo det at når jeg var utenriksminister i 72, da gikk vi i allianse med Kina for å demme opp for Sovjet. Hva skal vi gjøre i dag? Ja, vi skal gå i allianse med Russland for å demme opp for det som er den største trusselen i fremtiden, nemlig Kina. Og det vil jo gjerne Putin, nei, Trump, i og med at Trump deler mye av det samme verdisystemet som Putin, men får selvfølgelig ikke lov av den amerikanske kongressen, som selvfølgelig er sure fremdeles for at russerne blandet seg inn i valget i 2016. Så her, og jeg synes ikke jeg ser i Norge også, at vi begynner å spre eggene våre i flere kurver, ikke bare i den amerikanske, og det kan også være et uttrykk for den usikkerheten vi ser hos våre viktigste støttemakter. Vi har et spørsmål fra general Fransen. Ja. Jeg er igjen mer en kommentar, men jeg er noe litt uenig i nyansen i det Heier sier, og til det spørsmålet kommer amerikanerne. Altså, jeg tror vi må huske på at USA har betydelige nasjonale interesser knyttet til vårt område. Mm. Og den russiske militærkapasiteten og oppbyggingen som har skjedd i nord i Russland, er jo en viktig driver i dette, og den militære aktiviteten. Så jeg er rett og slett ikke så bekymret for at USAs oppmerksomhet skal forsvinne. Ja, det er en balanse mellom Asia og Arktis og nordområdene. Men den gode nyheten, og kanskje den dårlige for noen, er jo at USA har nasjonale interesser. Det betyr at de kommer ikke nødvendigvis til vårt område for å være stille med Norge, men de kommer for å ivareta sine sikkerhetsinteresser. Så jeg tror veldig mye skal skje i Russland, for før den oppmerksomheten og den ressursinnsatsen i nord forsvinner. Det tror jeg rett og slett ikke kommer til å skje. Nå har jeg egentlig alle her, men du kan få en kort replikk. Ja da, jeg mente jo heller ikke å si at USAs interesse forsvinner. Det er tross alt Norge og Danmark som er de to viktigste statene for amerikansk sikkerhet på sitt eget hjemland, på grunn av den tidligvarslingskapasiteten som Danmark har på Grønland og Norge har i Finnmark. Så det er ikke snakk om at USA forlater nordområdene til fordel for Sør-Asia. Det vi ser er at det er bare en relativt forsiktig dreining. Vi har egentlig begge to. Vil dere komme inn? Kanskje Pål, Janne først? Ja, altså, jeg vil bare legge til noe på dette med byrdefordelingen, fordi det er klart at Europa må ikke bare betale mer, bruke mer på forsvar. Og nå hjelpes vi jo av et lavere BNP.
men det er jo det strategiske ansvaret for å lede, for å ikke bare være en bidragsyter som er vesentlig. Og der er jo Macron den eneste europeiske leder nå som snakker om behovet for strategisk tenkning i Europa. Det er ikke nok å være et marked, man må definere seg selv som en strategisk aktør i verden. Og det kan jo også bety, altså det er jo en ting at europeerne må ta ansvar i sin egen region, og det er jo noe amerikanerne har snakket om i 60 år, tror jeg. Kissinger sier han har verdensrekorden i å snakke om byrdefordeling hvert 10 år. Men også kunne bidra for eksempel i Asia. Den britiske hærsjefen var på en lunsj med han i Oxford, Sir Peter Wallen tidligere, og han var interessert i dette spørsmålet, hvor mye skal jeg planlegge for å måtte bidra i Asia, i Sør-Kina-havet, vi briter. Og jeg tenkte, dette er virkelig stormakten her, her sitter jeg fra Norge og jeg har ikke tenkt den tanken. Så altså, det er ikke bare å ha ansvar i egen region i mye større grad, men det er også å kunne være med internasjonalt utenfor den regionen. Og det vil kreve veldig mye av Europa fremover. Det ble for et par dager siden kjent at også Tyskland skal sende fregatt til Øst-Asia for å delta antageligvis kanskje i Freedom of Navigation-operasjoner der, og det er relativt foroverlent for Tyskland da, så det var interessant. Paul? Ja, to kommentarer. Første er, i tillegg til dette at amerikanerne har, altså USA har egne interesser i norske nærområder, særlig da knyttet til Nordflåten og de strategiske ubåtene, så har også USA en egen interesse av å beskytte sine allierte generelt. For hvis USA lar en av sine allierte i stikken, helt åpenbart, så vil systemet stå i fare for å rakne. Og selv om Trump ikke kanskje verdsetter det, så er altså USAs system av allianser rundt omkring i verden, altså det være seg Europa eller Sør-Øst i Asia eller andre steder, er en viktig del av grunnlaget for amerikansk makt i verden. Så selv om det altså skulle være Bulgaria, Estland eller Norge, altså som hvis USA lar et av disse landene i stikken, så vil også japanere, koreanere og andre stille seg spørsmålet, kan de stole på dem? Det andre poenget jeg har lyst til å gjøre er at det man vel har til nå har sett amerikanerne presse mest på når det gjelder Kina, er jo en felles tilnærming, ikke nødvendigvis på det militære området, men på handelspolitiske, teknologiske området, hvor da 5G er det kanskje det største eksempelet. Og det tror jeg vi ser mer av fremover. USA tar sikkert gjerne imot støtte fra europeiske land militært i Asia, men jeg tror de er enda mer interessert i støtte når det gjelder da, liksom handels og andre politiske områder. Og det tror jeg kan bli enda sterkere dersom Biden vinner. For da vil man sannsynligvis se en mye mer diplomatisk og mildere tone fra amerikanerne, men en som legger vekt, enda større vekt på å trekke med seg altså europeiske land og andre land i en felles front mot Kina. Og da kan også Norge få noen utfordringer knyttet til norsk Kina-politikk og så videre. Ja, vil man ha mer multilateralisme, skal man kanskje være forsiktig med what you wish for. Ja. Vi kunne diskutert det her veldig lenge, men klokken tikker ubønnhørlig mot 12, og jeg tror vi skal begynne å wrap up. Men videre det voldsomme protester, så tror jeg ikke vi tar noen sånne closing remarks. Jeg tror, som sagt, vi kunne diskutert det her lenge. Men jeg tror vi kan si avslutningsvis at norsk forsvars- og sikkerhetspolitikk og militærstrategi, det befinner seg stadig i et spenningsfelt mellom avskrekking og beroligelse av vår store nabo i øst, og vårt behov for integrasjon, men også til dels avskjerming overfor våre allierte i vest, og særlig USA vi nevnt her. Og det er litt uenighet, som det åpenbart sies, om hvordan vektleggingen skal være, og det har det alltid vært i norsk forsvars- og sikkerhetspolitikk, og det vil antageligvis alltid være. Men det er jo verdt å bite merke i at jeg tror kanskje alle her er enige om at Norge bør og skal gjøre mer i våre nærområder, og i hvert fall opprettholde deltakelse i internasjonale operasjoner, men gjøre mer hjemme, og vi må tenke mer helhetlig, og kanskje enda tydeligere utvikle et konsept, en slags stridside for hvordan vi skal agere hjemme, selvfølgelig i fred, men kanskje særlig i krise og krig, at vi enda har en vei å gå når det gjelder tenkningen på dette området. Ikke minst så vi skal gi våre offisere når de kommer ut i de høyere staber rundt omkring en klar idé om hva forsvaret skal gjøre og hvordan forsvaret skal agere i den situasjonen. Så hvis vi går herifra, så bør vi kanskje
tenke litt rundt disse tingene. Her har vi en dialog som vi har begynt på, som vi håper at vi kan fortsette med fremover. Nå gjenstår det bare for meg å si tusen takk for dere som kom, og tusen takk til alle dere som stilte spørsmål. Det var veldig mange gode spørsmål. Vi fikk ikke anledning til å gå gjennom alle, men det blir forhåpentligvis nye muligheter til i fremtiden. Så takk skal dere ha. Da sier vi takk for oss, og ja, ønsker alle en fortsatt fin dag. Og det blir spennende å se utfallet av opptellingen i USA, som vi enda ikke får da, antageligvis på noen dager. Takk skal dere ha.